dag så er jeg ved Vidkun Quisling sin tidligere residens her på Bygdøy i Oslo, og jeg skal se på et veldig, veldig mørkt kapittel fra 2. verdenskrig. Men aller først så har jeg lyst til å si velkommen til deg som kanskje er ny her på kanalen og som ikke har fulgt meg tidligere. Hvis du er interessert i militærhistorie, kanskje du er interessert i 2. verdenskrig, bunkere, huler, tunneller, hva vet jeg, fort deg og trykk på abonner-knappen sånn at du får fulgt med neste gang jeg legger opp en film her på kanalen. Da skal vi ta oss tid og så skal vi se på denne historien fra 2. verdenskrig. Jeg må jo bare si det at det her er jo virkelig en imponerende bygning. Det er jo et lite palass, spør meg. Ligner jo kanskje mer på et slott eller litt sånn middelalderstil enn en bolig, altså et vanlig bolighus. Men her var det i hvert fall Vidkun Quisling bodde under 2. verdenskrig. Og det som er veldig spesielt, det er det at her så har altså Holocaust-senteret en utstilling i dag som handler om deportasjonen av de norske jødene under krigen. Det her er altså helt, helt surrealistisk. Det å være inne i et rom hvor det er fullt av navn på veggene. Altså det er bare hundrevis av navn som går bortover hele veggene her. Og det er en ting som er til felles med veldig, veldig mange av disse navnene. Og det er at de har en dato. Og det er datoen som står her. 1.12.1942. Den datoen går igjen mange, mange steder. 1.12.1942. Og du ser her også 1.12.1942. Isak Jaffe. Det går igjen veldig mange steder den datoen 1.12.1942. Og det kommer av det at de norske jødene ble altså deportert, i hvert fall de som ble deportert med Donau. Det var den 26. november 1942, så tok det noen dager før de kom fram til konsentrasjonsleiren i Auschwitz. Og allerede med en gang de kom fram, den 1.12., altså 1. desember, så ble veldig, veldig mange av dem sendt rett i gasskammeret og drept. Norske instanser og myndighetspersoner prøvde ikke å hindre at det ble utført. Det er jo nesten som man tror at det er en skrivefeil i denne utstillingen som er her på Holocaust-senteret. Men her står det altså at norske myndighetspersoner gjorde ingenting for å prøve å hindre at disse jødene ble tatt til fange og sendt rett i døden. Da er jeg ved Berg utenfor Tønsberg, et helt aldeles nydelig sted, og la meg fortelle deg videre på denne historien. Høsten 1942 kom det vi kaller for massearrestasjoner av jøder i Norge. Det hadde vært flere aksjoner tidligere, men i oktober eskalerte forfølgelsen. Først ble mannlige jøder over 15 år arrestert i Trondheim. Deretter ble alle jødiske menn over 15 år pågrepet i en stor aksjon over hele landet. I dag så suser toget bare forbi her ved Berg. Men i 1942 så var det akkurat her, ved denne lille perrongen ved berget utenfor Tønsberg, at toget stanset. Det er jo altså helt, helt vilt, altså. At man begynte å samle inn mennesker i Norge, altså jødiske menn, det var jo bare gutter på ned til 15 år. Og den eneste grunnen til at man altså arresterte dem, det var fordi at de var jøder. Man samlet dem inn, satte dem på toget og kjørte dem akkurat hit hvor jeg står nå. Ved denne lille perrongen her, rett nedenfor Berg interneringsleir, eller det som er i dag Berg kretsfengsel, så var det altså disse jødene kom denne oktoberdagen i 1942. Her så står det også et lite minnesmerke hvor en av jødene beskriver hvordan ankomsten var hit til Berg. Vi var om lag 200 fanger som trasket over den sørpete myrene.
Våte og trøtte kom vi til den leiren som tyskerne hadde gitt sine norske åndfrender lov til å opprette. Selveste leiersjefen tok imot oss. Det var ingen ringere enn den beryktede Lindseth. Tappert med hånden på revolvertaska holdt han en tale for oss. Talen var spekket med strenge forbud og farlige trusler. Den endte omtrent slik. Den som forsøker å rømme herifra må være klar over at 10 mann av de andre fangene blir skutt. Videre vil hele familien og vedkommende bli utslettet. At han selv blir skutt i det samme øyeblikk han blir grepet, behøver jeg vel ikke å nevne. Jeg går jo liksom sånn og tenker da, når jeg går her og tenker liksom at det er akkurat her hvor jeg går nå, opp den lille trappa her, og videre denne lille stien oppover i skogen, akkurat her var det disse jødiske guttene gikk, altså denne høstdagen i 1942. Hva de tenkte eller hva de forestilte seg, det aner jeg ikke. Jeg regner med at de fleste sikkert var redde, og det var stor uvisshet. Men at det skulle bli så ille som det ble, tror jeg vel neppe noen av dem kunne forestille seg. Totalt så var det 336 jødiske menn som satt her ved Berg interneringsleir under 2. verdenskrig. De aller fleste satt her i cirka en måned, fram til 26. november. Da ble de frakta med kuvogner og tog inn til Oslo. En av de tingene jeg liker ved historie, det er også å gå til de stedene som historien utspant seg. Akkurat nå så er jeg i Vigelandsparken med monolitten bak meg her. Og det er vel ikke så mange som tenker at dette her skal ha en tilknytning til akkurat denne historien. Den 26. november 1942, klokka 04.30. 300 nordmenn samles i bakgården i Kirkeveien 23. De fleste er norske politimenn. I tillegg kommer det noen norske hirdfolk og noen norske SS-soldater. Det er ikke en eneste tysker blant dem. Mennene deles opp i 100 patruljer. Hver av dem får en drosje med en sivil norsk sjåfør. Hver patrulje og bil får en liste over norske jøder i Oslo og beskjed om å hente familiene og kjøre dem til kaien hvor lasteskipet Donau venter. Samtidig med at de jødiske mennene ble kjørt i tog fra Berg til Oslo, var det et yrende liv her i hovedstaden. Nå skulle en av norgeshistoriens aller største politiaksjoner finne sted. Rett på utsiden av Frognerparken, så går Kirkeveien, og det var altså her i Kirkeveien 23 statspolitiet hadde sine lokaler. Det er vel ikke så veldig mange av de som er i denne fantastiske parken og ser på statuene til Vigeland som tenker over hva som egentlig skjedde akkurat her den 26. november 1942. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror at Kirkeveien 23 må ha ligget akkurat der, ved disse to små blokkene som ligger der. Hvis jeg tar feil, så må dere gjerne korrigere meg i kommentarfeltet. Der ligger Kirkeveien 21, så da tenker jeg altså at det burde ha ligget der. Byggene, eller bygget som da statspolitiet holdt til i, det er jo da revet for lengst. Det var en 4-etasjes murbygning, en gammel murbygning, og det som står der i dag er jo da altså en moderne blokk fra 80-tallet. Da forlater jeg Kirkeveien her oppe på Majorstua, og så skal jeg ned til byen, og så skal jeg se litt mer på historien. Det er en ting jeg har lyst til å vise dere, og hvis dere ser rett her borte på bakken, så er det noen sånne minnesteiner. Snublesteiner kalles det. Her står det Jenny, Therese og Fredrik, og datoen er drept 1.12.1942. Drept 1.12.1942. Drept 1.12.1942. Hvis du ser noen sånne steiner der hvor du bor, så bøy deg ned og se på datoen. Det kan hende at det står drept 1.12.1942.
Her også er det akkurat det samme utenfor den døra her. Her står det altså drept 1.12.1942, drept 1.12.1942, drept 1.12.1942 og drept 1.12.1942. Altså det er jo mange plasser over hele byen hvor disse klossene ligger. Her også så er det snublesteiner i bakken. Og her ser vi det står Ester, drept 1.12.1942. Sara, drept 1.12.1942. Glenny, drept 1.12.1942. Alle disse navnene stammer altså fra den hendelsen som skjedde den 26. november 1942. Totalt så var det 532 jøder som ble tatt ombord i skipet Donau den 26. november 1942. Ved Oslo havn så står det noen stoler. Jeg vet ikke om du noen gang har lagt merke til det, men det er altså et minnesmerke over de jødene som ble deportert fra Norge under 2. verdenskrig. Hit ved Akershus festning var det alle jødene ble transportert med taxier av politimennene denne dagen. Her var det tysk politi som overtok, og nå var det helt andre toner. Jeg har mange bilder fra 2. verdenskrig, og en av bildene jeg har er også tatt akkurat her hvor jeg står nå. Man ser skipet Donau ligge rett på utsiden her, akkurat der hvor jødene da ble transportert ut av Norge. Jeg ser jo for meg hvordan Donau legger ut fra kai her, og hvordan taubåtene bukserer skipet utover, og hvordan det da bare forsvinner ut i horisonten bak der. Setter kurs mot Drøbak videre ut Oslofjorden, og så vender nesa da rett mot Polen. Transporten gikk videre med tog, og den 1. desember ankom jødene fra Norge utryddelsesleiren Auschwitz-Birkenauen. Alle barn, kvinner og menn som ble definert som arbeidsdyktige ble drept samme dag. Filmen i dag den dedikerer jeg til de jødene som ble deportert og drept under 2. verdenskrig. Hvis du liker at denne historien her har blitt fortalt, så håper jeg du trykker på liker. Om ikke annet så husk hvertfall å trykke på abonner-knappen slik at du får fulgt med neste gang jeg legger opp en ny militærhistorisk film her på kanalen. Da sier vi takk for i dag, dere, og så ses vi rundt neste sving.